Da det Kristin Schultz sin tur, og Tove Eivindsen fra Trøndelag kan gjøre seg klar. Vær så god, Kristin. 1748 milliarder kroner. Det prislappen på det norske statsbudsjettet. Og i en god del år så har Norge kunnet fråtse i pengene fra våres rike onkel oljefondet, men nå begynner lommeboka til onkel å bli slapp. Kjære landsmøte, fremover så kommer vi til å stå overfor ganske store økonomiske utfordringer. Perspektivmeldingen de sier klart at vi må kutte i pengebruken. Det kommer til å bli langt færre yrkesaktive per pensjonist. Vi ser at utgiftene for pensjonsordningen de øker, og oljeinntektene de blir mindre. Og samtidig som dette skjer, så skal vi gjennom et kostbart grønt skifte. Velferdsstaten har, med andre ord, et ganske betydelig inndekningsproblem. Så mens våres generasjoner spiser mett på oljepenger, så er det fremtidens generasjoner som blir sittende igjen med smulene. Og selv om finansminister Vedum i ganske mange måneder har varslet et historisk stramt budsjett, så har de kuttet langt fra nok. Nå er det på tide at vi tar de debattene som trengs for at økonomien skal bli bærekraftig i årene som kommer. Mange av de kuttene de kommer til å være upopulære. Men hvis ikke vi tar kampen i dag, så er det morgendagens generasjoner som blir sittende igjen med regninger. Vi må tørre å diskutere pensjonsalderen. Vi må kanskje kutte litt i sykepenger eller i velferdsordningen. For det er ikke sånn at vi blir verdens beste land bare fordi vi er verdensmestere i offentlig pengebruk. Se til Danmark og til Finland. Land som har flere innbyggere enn oss. De har en levestandard på samme nivå som oss, men likevel har de en betydelig mindre offentlig pengebruk. Disse landene er gode eksempler på at dette er mulig uten at folk nødvendigvis får det verre av den grunn. Vi må bare finne ut av de gode prioriteringene. Og så finnes det jo lyspunkter da. Politiske initiativ som gjør at vi kan få mer penger til statskassa uten at det påvirker økonomien til mannen på gata. Som å kanskje innføre en grunnrenteskatt i laksenæringen. Eller å kunne kutte i oljesubsidiene. Progressive tiltak som gir oss muligheten til å satse på de virkelig viktige politiske sakene. Som å kutte i utslipp. Som å satse på skoler. Som å ta imot flere flyktninger og sørge for at verdens fattige faktisk kan få det litt bedre. Kjære landsmøte, Norge har verdens høyeste offentlige pengebruk per innbygger. Halvt minutt. La oss slutte festen nå, så kanskje morgendagens generasjoner slipper å våkne med bakrusen. Takk. Takk, Kristin. Da neste inntegnet taler Tove Eivinds fra Trøndelag.